La oss si at du har laget et tema nå, sånn som vi har laget her, som du er kjempefornøyd med. Og du har lyst til å lagre det sånn at du kan bruke det på nytt hvis du skal lage en ny presentasjon ved en senere anledning. Hvordan lagrer vi denne her da? Jo, det er ganske enkelt. Da går vi til utforming. Så går vi her på tema og trykker på denne nedtrekksmenyen. Og så går du ned her til lagre gjeldende tema. Så lagrer vi dette her, og vi kan lagre det som da utdannet, -2013. Forfatter, det er meg. Og så kan vi legge til noen tags hvis vi har lyst til det. Men det skal ikke gjøre. Jeg trykker lagre. Og da er denne blitt lagret. Og det vil si, hvis vi hadde trykket på fil, ny, så hadde denne lagt her. Og da er den tilgjengelig for oss, og da kan jeg bare trykke på den. Og da får vi en liten sånn framvisning av hvordan denne her ser ut. Og hvis jeg har lyst til å ta den i bruk, så trykker jeg opprett. Og det er slutten på denne videoen her. Da kan vi fortsette i neste video.